Men jeg husker veldig godt hvordan det var å være barn. Det gjør jeg. Jeg tror jeg har ganske god kontakt med den femåringen, eller nesten seksåringen, som jeg har inni meg. Det tror jeg. For vi har jo alle, bærer jo rundt på alle de personer vi en gang var. Vi er jo ikke bare den vi er nå. Vi er også alle de som vi har vært. Og det gjelder da å holde kontakt med den minste i oss. Så jeg er glad for at jeg har et godt forhold til den nesten seksåringen som jeg har inne med. De er jo litt merkelige. Det er, tiden går jo helt annerledes i deres univers, i deres verden. Altså for 30 år siden, da var Karsten og Petra 4 år gamle. Og nå, 30 år senere, så er de nesten 6. Jeg kan ikke se dem som voksne eller gamle, nei. De skal være nesten 6. De er heldige på den måten også. Ja, vi har jo aldri liksom, vi har ikke tenkt at de skal bli noe eldre. Nei. Det har vært planen hele tiden, de skal være barnehagebarn. Ja, jeg er helt misunnelig. Jeg skulle gjerne vært nesten 6 også. Ja. Men du husker jo så godt hvordan det er å være barn nå, du tror jeg. Det gjør jeg heldigvis. Ja. Jeg var barn veldig lenge. Ja. På Kaplan, de spurte, for de var interessert i å lage en serie med bøker for ganske små barn. Det skulle ikke være bare sånn pekebøker, eller det skulle være historier som man kunne samtale om etterpå, og man kunne være sammen om. Jeg ble spurt om å lage den, og de sa de vil gjerne ha en gjennomgangsfigur. Det kunne være hva som helst. En katt, eller en giraff, eller en flodhest, eller bjørn, eller hva som helst. Og jeg foreslo da selvfølgelig 2 barn i barnehagen. Så var det å finne hvem som kunne tegne dem, og det var ikke lett. Vi så på veldig mange tegninger, husker jeg, av barn. Det er vanskelig å tegne ordentlige barn. De fleste tegner karikaturer av barn, små skisser og sånn. Så det er klart at da vi så bildene til Anne, så vi at det var Karsten og Petra med en gang. Fordi at Anne tegner ordentlige barn. Og det er en gudegave, altså. Det er veldig få, ikke tenk for mye på det, for det er veldig få som klarer å tegne barn som ser ut som barn. Det er det. Ja, det var veldig hyggelig for meg at det klaffet han. Ja, det... Så jeg fikk jo en forespørsel fra forlaget om å tegne 2 seksåringer, og de skulle ha vært sitt kosedyr. Men jeg visste jo ikke hvem forfatteren var, jeg var jo veldig nysgjerrig, for jeg fikk jo en tekst, jeg ante jo ikke hvem som var forfatter. Nei. Så jeg var veldig fornøyd når det ble avslørt at det var deg da. Ja. Nei, vi har hatt det hyggelig i 30 år. Ja. Vi har hatt det. Det må være lov å si, selv om det er på kamera her. Ja, vi har da aldri egentlig vært noe særlig uenige om noen ting, har vi det? Nei, jeg kan ikke huske det i hvert fall. Nei, ikke heller. Nå er vi sikkert flinke til vårt streng og sånt. Helt sikkert. Nei, vi har ikke det altså. Nei. Det har vært virkelig et hyggelig og positivt samarbeid som jeg har hatt stor glede av. Lige måte. Det har jeg. Og jeg hadde jo ikke, når jeg startet å jobbe sammen med deg, så tenkte vi jo, jeg tenkte i hvert fall, nå skal vi lage 3 bøker i året. Ja. Og det gjør vi kanskje et par år. Og nå har det gått 30 år. Ja. Og det er jo kjempehyggelig. Jeg tror det er noe av det hyggeligste man kan oppleve. Det er jo det at i dag så er det de barna som ble lest for som små, de leser de samme bøkene for sine barn. Og ikke bare det, men jeg tror faktisk at det er 3 generasjoner som leser. Og det at en bok kan overleve flere 10 år sånn, det er hyggelig, altså det er veldig spesielt. Fordi at som enkelte forlagsfolk dessverre sier, så snakker de om bøker som ferskvare. Og det er veldig hyggelig at noen bøker da kan overleve. Det synes jeg. Men det er ikke kalkulert. Det er ikke noe vi tenkte. Dette her skal vi holde på med i 30 år. Ingen kan bare regne med sånn. Du kan ikke håpe det. Men det er ikke mulig. Nei. Men det å oppleve det er veldig hyggelig. Altså, det er noe jeg setter mest pris på, tror jeg. Lige måned. Vi har ikke jobbet på noen spesiell måte, annet enn at vi har vel tatt med det som er. Du kan se, jeg tror at, er det ikke den Lucia-boken? Der er det noen foreldre som står med videokamera. Ja, det er det ingen som gjør lenger. Nå er det mobilkameraer. Så videokamera er ute. Og telefon. Ja, telefonen har også endret seg. Gammeldags telefon hadde vi i de første bøkene. Ja da.
Jeg har en historie som jeg liker veldig godt også. Og det er den som heter Petra vil at alle skal ha en venn. Den liker jeg veldig godt. Jeg var av og til litt ute på og hadde opplesninger og pratet litt sånn. Hvis det var bare for voksne, så leste jeg alltid den. Da satt alle besteforeldre og glødet i salen. Mm. Ja, for det handler jo om at kjærlighet er noe man kan oppleve også i voksen alder. Og også eldre mennesker kan forelske seg i hverandre, liksom. Og det er det den boken handler om. Vi jobber jo mest hver for oss. Fordi at i våre yrker så jobber man best alene. Men vi starter jo med å bli enige om hva en bok skal handle om. Hvilket tema den har. Og så skriver jeg en tekst, og så går den til deg. Og så går den til meg, og så lager jeg noen skisser. Ja. Som både du og redaktøren gjerne får se, da. Hvis jeg gidder å vise det. Ja. Jeg godtar alt. Ja, nesten. Det er grei sånn. Jeg gjør det. Ja. Nei, ja, det sånn alt går bare så helt knirkefritt. Vi blir alltid enige, det er aldri noe problem med de bøkene her. Med det samarbeidet vårt. Sånn skulle det vært med andre ting også. Ja, det er sant.